mange som benytter påsken til å reise, og vi har fått besøk av en fyr her, en USA-fan, som tilbrakte hele sin påskeferie i New York. Og han skal nå gi oss tips for å få et best mulig opphold i storbyen. Ja, velkommen til deg, Jørgen Brekke. Tusen hjertelig takk. Hyggelig å være her. Ja, du var jo i New York nå i påsken, og du mener at en drømmedag, den burde starte på Rockefeller Center. Hvor da? Rockefeller Center. På? Åja, du mener Rockefeller Center? Ja. Åja, for at jeg skjønte ikke helt, for du sa noe om Rockefeller Center. Ja, men så heter det Rockefeller Center, så det er litt vanskelig å følge med når du ikke uttaler riktig, da, kan du si. Så. Ok, hvordan anbefaler du å legge opp en dag i New York? Altså, en dag i New York, så er det greit å kanskje ha en sjokolade på baklomma hvis blodsukkeret skulle synke, og det finner du på hvert eneste gatehjørne. Altså, i kiosken der, du får alt fra Snickers, Butterfinger, Yorkie, Oreo cookies, Skittles, Sour Skittles. Snickers. Sa jeg Snickers? Ja, du sa Snickers. Snickers. Snickers? Snickers. Ikke Snickers. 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 Niggers. Nesten niggers, nesten. Kan du si niggers? Niggers. Og så med S foran. Snickers. Snickers. Der har du veldig bra. En god trening for deg kan være å si for eksempel niggers with Snickers eating Snickers. Ok. Det kan være sånn greit å få, og så ligger Snickers. Niggers with Snickers eating Snickers. Ok, det liksom, så det sier jeg at... Når man skal legge på langtur i New York, så kan det være lurt å ha en sjokolade i bakom. Ja, det er veldig lurt. Og det som er litt synd, de har jo ikke min favorittsjokolade der borte. Den der, hva er den heter på norsk? Den der Daim. Daim, ja. Ja, Daim, det er. Daim, den er veldig god. Den er norsk, ja. Ja, og den der Stratus. Og Hobby, what a great name. Og Walter's Mandler. Ja. Den er veldig, veldig god. Ja, alt dette er jo norske produkter, og det uttales vel Walter's Mandler. Gjør det? Ja. Er det sant? Ja.